Da vi inn i runde tre, og vi skal nå se Skruff mot Fury i Gamers League sin andre Nordic Showdown. Der de samler de gjeve spillerne mellom ja, de nordiske landene. Vi har Skruff som begynner som Sergen på høyre sida, eller på... Kan vi kalle det høyre sida? Ja, kan kalle det høyre sida. Det tross alt på høyre sida, så det må det gå. Helt sant. Så det, hele... det blir ikke feil. Det blir bare litt merkelig. Ja. Akkurat det. Så da har vi Skruff der, og så har vi Fury som Terran på den øvre siden av mappet. Kaller jeg det da? Ja. Eller du kan bare bruke der på det også. Ja. Det er en god plan. Og Skruff spør om han Fury er glad i patchen, og Fury er nei, egentlig ikke. Men spørs det om han har fått litt problem med roaches i det siste. Ja, både det og tidlig rush og alt, for det blir noe masse sterkere nå for imot Terran. Jeg har forresten fått et forslag på å kalle Banelings for Banglings. Banglings, ja. Jeg må si det, ja. Ja, syreballonger også funker fint da. Syreballonger og Banglings. Ja. Jeg er med på det. Så vi har Fury rett og slett gå for den her. Det eneste han kan gå nå. Han har ikke noe gass på vei. Enda. Ja, han kunne altså gått for command center først da. Det kunne han. Eller trippel supply det på dobbelt gass. Ja, det, som bronsespill liksom. Det møtte jeg for øvrig på i ledder også. Trippel supply det på dobbelt gass. Bare ja vel. Hva dette her er for noe? Det var greit nok i 3v3 da. Og Fury er veldig ekkel nå mot Skruff å sette ned denne her supply depoten sin på expansionen til Fury. Nei, til Skruff. Ja, Skruff plasserer faktisk ned bare en ekstra hatchery. Og han ser antar uansett kjønt å trenge denne hatcheryen senere, så... Og vi ser ingen queen fra han enda, så det er godt mulig. Han har rett og slett bare kommet til å skippe queenen litt. Åja, glem det. Det er litt vanskelig å lage queen før spawning pool, så... Det er helt sant. Jeg trodde kanskje han hadde spawning poolen på vei, siden han ble i denne, men han tok rett og slett denne her... Åh, tok denne her hatchery rett utenfor rampen sin i stedet før. Kjenner jeg ble litt flau akkurat nå. Med god grunn. Følte meg ganske bronse. Alt snakk om bronse her, det... Det satt meg litt tilbake, rett og slett. You have decreased in your league. Men der går han i hvert fall for sitt tredje hatchery. Og... Der går han faktisk for en queen i tillegg. Det er jo det at når han har så mange hatchery, så trenger ikke han helt denne queenen, da. Nei, en er noe alltid greit å ha. Men jeg trenger gjerne slik mange. Og Fury går for denne switcherooen på Factory og Barracksen sin. Ja, går for... Skert for Pre-Igniter Helions, kan det se ut som. Ser sånn ut, han har rådet til, og der kom den, ja. Der. Og det vil jo være et litt ekkelt push dette å komme den. Vi ser Roach Warren er på vei før Skruff. Og ja, nå med det, all den creepsprennen han kommer til å ha, så kommer ikke det til å være noe stort problem egentlig. Som så, han ser faktisk ikke Roach Warren heller. Nei, veldig fint der av Skruff og deny all scout. Og sendte Queen til å hjelpe til med å drepe den. Og det er heller som kommer ikke til å være så veldig effektiv nå. Jeg ser faktisk at Fury går for sin expansion nå. Mens han hjertet er klar til å pushe ut litt. Han får sendt frem disse helligjønsene sine. Pre-igniter er ja, litt over halvveis ferdig. Ja, Skruff ser faktisk helligjønsene nå da. Med Overlorden helt nede på Porsche og der så ser han alt.
Er du det? Ja, jeg er. Ja. Det legger litt med meg, og så bare ble jeg disconnectet eller noe sånt, kanskje. Skjønner. Jeg sitter bare og ser over litt hva som er i produksjonen her, og der er den starporten på vei. Jeg skulle likt å sette litt aggresjon her og der. Men vi ser faktisk at Fury er, apropos aggresjon, så kjører han inn med disse her i helgen, så får jeg tatt ut et par særdlinger. Og jeg har lagt litt press på, men Skruff heller, dette er veldig fint. Han er i grunn av Wall igjen hele rampen sin. Ja, han kommer til å måtte droppe Helligans karriere og skade. Det kan se ut som det er det han tenkte å gjøre, faktisk, i og med at han driver på lag til Medvek nå. Og burde han lage til en til Helligan da, for å ha maks til å droppe med. Ja, og droppe 4 Helligans. Og hvis du får deg virkelig rett inn i mineraliene, så gjør deg så utrolig mye skade. Det er faktisk kvalmt hvor fort deg dreper drones. Ja, det blir one-shot av det da. Så ser her nå at han går for det droppet. Åh, nå må han passe seg. Prøver å flyge rundt overlorden der, ja. Finn den lureste veien inn. Han blir vel ikke sett heller. Der blir han faktisk spottet. Skal se hvor fort han klarer å reagere. Vi må se nå. Han får jo faktisk ned en del her nå. Få ned en del, men ikke så masse. Hva skal du tro? Litt mismikro der, og Skruff gjorde en god jobb i å dele opp arbeidene sine og springe rundt. Og rett og slett ikke la deg være på en plass samtidig, men jeg synes det for en Helligan så var dette absolutt verdt det. Ja, men han har brukt litt ekstra penger på å få lag til han medvekken og sånn. Så det er verdt det, men han går uansett for en bioball, så han kommer til å trenge det uansett. Ja. Men så har han fått en helt gående expansion, så han ser ut som han er i bra form. Og Skruff lager i hvert fall, han lager liksom akkurat den unit han tror han trenger, og resten går rett i arbeidere. Vi ser han har i produksjon nå 13 arbeidere. Og er veldig sikker på at det ikke kommer noe push nå ifra Fury. Jeg tror han tenker seg frem til det, i og med at Fury har tekket såpass masse at han har ikke sånn, kanskje han kan veldig stor her akkurat nå. Og det er korrekt det. Vi ser faktisk at Fury har satt opp tørretter også i basen sin og forventet muta. De kommer ikke til å komme. Det blir Banelings på vei, og det som kunne kanskje se ut som en Spire på expansion er faktisk en Spinecrawler. Vi ser han beveger seg litt ut på kartet nå, Skruff. Jeg har lyst til å etablere litt mer dominans eller fothold på mappet. Ja, han begynner å ha helt snart det antallet han vil ha med Overcruise nå, og da kommer han bare til å pumpe på med masse roaches, vil jeg tro. Vi ser faktisk at han har 40 særlinger straks poppet ut der. Da kommer jeg til å se et Baneling-bust nå ganske snart. Ser han da. Ja, vi begynner nå på speeden på Banelings. Jeg er veldig spent på hvordan dette her skal gå for Fury. Så litt sett ifra Skruff at han yppet seg litt frem på å prøve å ta ut steinene med expansionen. Ja, men han vil jo rett og slett bare prøve å få Fury til å føle seg sånn noenlunde trygg mens det er frem til han går på angrep med alle sine Banelings. Og der er noe, så straks, vent til det poppet, 34 Banelings ute. Og i mellomtiden så går faktisk Fury for et dropp i basen til Skruff. Skal vi se hva som er det droppet. Åh, der er kun Marauders. Det kommer til å kunne gjøre masse skade. Det er ingenting som Skruff kan gjøre nå. Han må trekke alle unitene sine. Han kommer faktisk til å klare å få ned Hive og Leren også. Orta er stort. Ja, veldig bra dropp der. Og på dette der så mistet han
to Marauders. Ja, så det var helt klart verdt det. Mm. Det? Og Fjøre er virkelig av, nei, Skruff er veldig avhengig av, jeg har masse skade nå på ja. Dette angrepet. Ser jeg at han er rett og slett bare goa, må huske å ta med seg alle unitene sine. Ja, og her... ser ut som jeg er så klar, og der er et lass av Banelings, så må rett og slett sirkle seg rundt og innom for å ta ut alt mulig. Og der tok faktisk ned en Thor i tillegg der. Og fin mikro der ifra Fury. Ene Thor hadde sikkert 3 HP igjen. Fikk tatt ned, men han gjorde faktisk ikke så mye skade som han skulle tro han klarte å utrette her. Nei, det var veldig mange Marauders der nå. Og det er det som er litt problemet nå med... med Sarg som sikkert kommer til å gå veldig masse roach for tida. Du har visst der de får opp et stygt nummer med Marauders sånn som Fjør hadde der. Da blir du temmelig hardt deg, altså. Mm. Og igjen, det han har i produksjonen, det er i grunnen Roaches, og Fjøri er så klart til å i grunnen bare pushe hjørnet nå steinene. Ja, han har veldig mange medduaks der nå, så han klarer liksom å heale opp igjen den skade som eventuelt kommer på han. Mm. Han har faktisk flere medduaks enn han har med Roaches. Så her har hver Roaches sin egen medduaks. Og nå er han inne bare sånn scouta og får tatt ut, eller skannet og får tatt ut så her Kryptonen som er her nå. Må passe litt ifra for å se Benningstrøm og bli faktisk plukket ut litt. Queen må passe virkelig. Og hvis han får seg en... hvis han venter litt og får seg en god posisjon nå. Benningstrøm blir faktisk hindret i å komme frem. Åh! Og fint før du trekker deg tilbake. Og... igjen redda denne Toren med utrolig lite HP, så veldig fin mikro der ifra Fjøre. Han trekker seg tilbake til basen sin, får hentet inn mer support. Jeg skulle likt å sette Skruff bare trakk seg nå. Og ikke prøvde å gå alt for langt. Ja, men nå er ikke Skruff i en bra posisjon. Han er mindre og bedre enn det Fjøre er. Og han kan rett og slett ikke drone opp heller akkurat. Nei. Det jeg synes jeg er overraskende, det er at det her enda ikke er ute concussive shell, men det er vel bare ting som har gått litt forbi. Men sånn sett så ser ikke det ut som det kommer til å ha noe å si her nå. Og ja, Fegrunnen bare valser litt inn i basen. Og der kommer enda flere sverdlinger til å hanske opp med det, men... med to Hellions med Prignite her, så er det null problem, og der kom GG'en. Ja.